denne hetebølgen, den fortsetter jo. Ja, det her er jo den andre hetebølgen som har rammet Europa i sommer. Storbritannia, som jeg nevnte, har en ny nasjonal heterekord. I Frankrike så er det heterekorder på over 60 målesteder. Flere land har hatt årets varmeste dag så langt. Og bare for å si noe om konsekvensene her, i Portugal så er det meldt om over 1000 dødsfall knyttet til heten. Og klimaforskere sier jo at dette her er dessverre noe vi må bli vant til, at klimaendringene, menneskenes utslipp av klimagasser, bidrar til hyppigere og mer intense hetebølger.